Ja, hallo, hallo igjen. Da skal vi gi et lite videotips her, og det gjelder historisk person. Og vi skal kikke litt på hvordan vi kan finne ut litt grann mer om hva gård man kommer fra, noe som vi kaller for gårdsnummer og bruksnummer. Vi starter da med en Chrome her, har jeg brukt, åpen fane, og gule sider. Det som kan være greit nå, for å finne ut hvor det er, så kan vi starte med adresse. Hva adresse skal vi starte med? Jo, kanskje vet du hvem det er som bor på det stedet. Du kan eventuelt lete i kart faktisk på gule sider også, og finne fram et sted der det gårdsbruket en gang lå, eller kanskje noen du kjenner som bor der i dag, og så søker du på deg. Jeg skal vise ved hjelp av et eksempel her selv, og da skal jeg søke opp min fader der. Og følgelig så får vi jo kanskje flere treff. De kommer nedover her, og jeg vet jo at han bor i Ålesund, så kan vi se her forskjellige kommuneadresser. Det vil si dette her er riktig sted. Når vi kommer dit, skal vi akseptere Chromebook. Hallo, her kommer mye annet rart. Dit skal vi ikke. Prøv en gang til. Trykker på der. Og Østremsvegen 44 er det vi skal til. Så Østremsvegen 44, det kan jeg bruke på flere andre steder etterpå. Jeg skal vise to nå. En. Er noe vi kaller for gårdskart. Og hvis vi da søker gårdskart, som sitter her, så får vi som regel opp et treffsette gårdskart Nibio. Dit skal vi. Gårdskart Nibio. Og da trenger jeg å vite kommune, gårdsnummer og bruksnummer. Men det har jeg jo ikke enda. Hva gjør jeg da? Jo, da kan jeg gå til en ny fane her, opprette den, og den heter C-eiendom. Det er kartverket sin side. C-eiendomhet.no egentlig, og her ser jeg også kartverket.no kommer opp der. Sånn. Østremsvegen 44, der har jeg søkt før, og jeg vet at det er Ålesund, der har jeg vært før. Det lagret seg rett og slett det vi har gjort tidligere. Skal vi se. Da, hvis vi går litt ned, og det ser litt sånn skummelt her, at det ser ikke ut som det skjer noe, og så plutselig så dukker det opp allikevel når vi scroller litt ned, og her finner vi noe. 150742. Disse her tallene her står for 1507 er kommunenummer, og så har vi gårds- og bruksnummer bak her. Og vi ser det stemme, Østremsvegen 44 og adressa. Trykker vi på den, så kan vi finne ut blant annet hvordan ting ser ut på kart. Det vi kan finne ut her er blant annet hva biter her fra din gårds- og bruksnummer som da eies. Og her ser vi at det er markert eiendom. Ta bort den her litt i denne. Sånn, da forsvinner den. Så hvis vi skal på en måte se den her, og den kommer litt i veien, så er det bedre å søke litt, skal vi se. Skal vi ta en gang til opp, vise kart. Der. Og så ser vi noen gule felt her. Her er også en sånn markør for hvor det er hen, nede i bygda, og så er det forskjellige markerte marker og skog og fjell og forskjellig som da eies her. Men går vi hit, trykker bort den for den er litt irriterende, lukk, så forsvinner også resten. Så pass litt på den. Det åpner seg en ny fane, så betyr at vi kan hele tiden gå tilbake og kikke på den en gang til. Hva kan vi bruke den her til? Jo, her står vis grunnboka og bestill fra grunnboka. Jeg skal velge vis grunnbok. Og hva er en grunnbok? Jo, det skal vi snart få se. Nå kom den opp ganske kjapt her, og nederst her så er det noe som blitt lastet ned.
Grunnen til det at jeg allerede har vært innom her en gang, og da måtte jeg registrere meg. Jeg måtte bruke nettbank, altså min ID, for å på en måte åpne, og da er det ca. 10 slike søk vi kan gjøre per gang. Går det en viss tid, så er det ikke sikkert at du får tatt flere før du på en måte logger deg på igjen. Skal vi se, der har jeg, skal jeg åpne den PDF-en som kom. Og så skal vi se hva dette her er for noe. Nå ser vi gårdsnummer 4, bruksnummer 2, Ålesund. Og vi ser her hvem er det som da har hjemmel til eiendomsrett, det vil si hvem er det som eier gården i dag. Det står også når det blir tatt over. Og her står også deler av et nummer som kan være også nyttig noen ganger. 22 11 42. Det er en del av personnummer, altså fødselsnummer, så det betyr at den 22. i 11. 1942 ble han født. Så kan vi se på noe som heter heftelser. Legg forresten merke til at det er ikke noen flere enn dagens grunneigere som vi kan finne akkurat inne her i C-eiendom. Men vi kan finne heftelser, det vil si ting som har skjedd. Og vi ser at i 1892 skjer noe, en utskifting, og 1893 skjer det en utskifting, og 1894 skjer det en utskifting. Det vil si at på det tidspunktet her, så endrer eiendommen sin ganske radikalt, for at tidligere grense, noen plasser kan det vært at man i plass på 1800-tallet, så har gården vært et sånn klyngetun, som vi snakket om tidligere, en fellestun, nå får de sine egne grenser. Ett og ett bruk av gangen, og tuna blir flyttet da, til de steder som det står i dag. Vi kan også se litt forskjellig om elektriske kraftlinje og sånne ting. Det kan fortelle oss litt grann om når det blir lagt inn lys, faktisk. 1929 ser vi her, og før det så er det nok ikke noe særlig strøm ut og går, fordi at man må legge opp seg kraftlinjen først da. Bestemmelse om vei er ikke alltid like nyttig, men sånn som bestemmelse om grustak og bestemmelse om vei kan bety på at noe endrer seg her. Og så må vi se litt nedover. Hva er det på en måte som er interessant for oss? Her er skjønn. Da kan det være noen som er i konflikt på en måte i 1975. Kan det også være selvfølgelig av at han tok over like før gårdsbruket da, året før. Det kan være rettigheter, og alt er ikke så interessant for oss å se. Men vi får da også en oversikt over andre ting, registrering av grunn, og de kan noen ganger være interessante for oss å vite. Fordi at det som er registrering av grunn, det kan være slektinger som da får fradelt en hytte eller et hus, og kanskje er det slik da at i 1974 så stemmer det med noen da som får søsken for eksempel, som da får overta en del av gården. Og så de ligger her ned. Men legg merke til at det står ikke så veldig mye. Her er bare register, men det er faktisk saksnummer som ligger oppe her og dato. Så vi kan gå tilbake faktisk og finne den hvis vi har behov for det. Det skal ikke vise dere akkurat at her, det tar litt mer tid, men det kan jeg vise litt senere da. Så at ikke denne her skal bli så alt for lang. Men nå vet vi, gårdsnummer var her 4 fant ut, og bruksnummer var 2, og Ålesund kommune, og det hadde 1507 som et nummer, stemmer, og det er Møre og Romsdal, ja. Noen ganger kan det være samme kommune, flere plasser, samme navn omtrent, og da er disse nummerene litt viktige. Så da kan vi se her, da kan vi se litt av det samme kartet egentlig. Vi kan få litt oversikt over hva type jord det er, og andre opplysninger. Vi kan også ta det ut bakgrunnskartet her, og bruke det. Og skal vi se, hvis vi går litt tilbake nå, så skal vi også se velg tilknyttet eiendommer. Her kan vi også søke i deg etter hvert da. Nå er ikke her flere faktisk, bortsett fra den her. Så får vi se hva som ligger der. Trykker vi på den.
Jo, det er stort sett det samme. Det andre er på en måte utskilt. Men det kan bety at hvis denne eiendommen her, hvis en har flere eiendommer med samme grunneier, så kan de dukke opp her, da. De kan av og til hjelpe oss litt. Ja. Kan vi bruke det som er? Ja, vi kan det faktisk. Nå har vi på en måte det som er dagen i dag, og vi har sett på noen oversikter her, ei grunnbok. Hva forskjellige ting som er tilknyttet det gårdsbruket, som er på en måte registrert av myndighetene. Og hvis vi da går inn i digitalarkivet.no, så vil vi finne noe annet her. Skal vi se. Der går vi litt nedover, så skal vi se på eiendom og tinglysing. Og da kan vi leite faktisk her etter ting som har med denne å gjøre. Vi kan bla i pantebøker, vi kan søke i jordskifteprotokoller, vi kan også bla i panteregister, og vi kan søke i planteregister. Det vil si, noen ganger så er det digitalt, og det vil jo hjelpe oss litt. Det andre, da må vi på en måte bla i boka, som er e-bok, og det kan kanskje ta litt lengre tid. Det som møter oss nå, er de gamle opplysningene. Og jeg gikk i panteregister, altså en oversikt over forskjellige ting som da er registrert på en eiendom. Problemet er at jeg trenger å vite 1947-inndelinga eller 1983-inndelinga av kommune. Det betyr at det i mange tilfeller ikke er dagens kommune. Hvis du for eksempel nå leter i kommune som i dag er Molde kommune, men som ikke var det før, så må vi finne ut hva det var det heter før her. Vi kan finne en del sånne kommuner vi ikke har hørt om før. Bolsøy har vi hørt om, og tenker at det er ute på øya, men faktisk så er det ganske nært inntil Molde by. Og Røbekk kirke, litt lenger øst fra sentrum, det var jo på en måte hovedkirka. Så det var på begge sider her. Så vi trenger av og til kanskje litt hjelp til å finne fram det. Det kan jeg hjelpe dere med. Oftest så har det sammenheng med ei kirke, altså det er et prestegjeld. Og Bolsø kirke, her er Borgund, her er Brattvær, her er forskjellige. Og noen er ganske kjente fra før av, Fræna og Eide for eksempel. Og så er det noen som ikke er her. Så her trenger vi litt tid, selvfølgelig. Jeg vet tilfeldigvis etter erfaring nå at Borgund er det riktige. Det heter Borgund i gamle dager, og så vet jeg at gårdsnummer er 4 og bruksnummer er 2. Det andre her er en tidligere registrering som er eldre enn disse gårdsnummer og bruksnummer. Der kan vi faktisk også finne noe hvis vi vil. Søker vi på den, så får vi disse opplysningene her. Det er to bøker som gjelder her. Jeg kan prøve en ting til som jeg faktisk ikke har prøvd før, og det er eiendomsnavn, gatenavn. Østremsvegen 44. Så, da ser vi at da får vi faktisk ikke nok opplysninger til enda. Skal vi se. Så det er ikke alle disse her som funker, det er derfor det er lurt som regel å vite gårdsnummer og bruksnummer. Så vi trykker vi på den som vi har funnet ut, så har vi det. Så må vi inn og kikke litt. Det er to plasser, og her ser jeg løpenummer og matrikkelnummer som er litt eldre, da. Vi skal gå inn her og ser at her er det veldig lite å finne, så det er kun én opplysning. Så da er ikke det på en måte hovedregisteret. Det er nok her oppe. Og går vi hit, så finner vi den. Og da ser vi gårdsnummer 4, bruksnummer 2, og her nede er de gamle numrene. Men der skal vi bare la ligge. Dette her er en veldig, veldig gammel bok. Den er tilbake til faktisk slutten av 1700-tallet. Og det kan kreve at vi trenger litt hjelp til å finne ut mer. Det vi skal se etter som regel er årstall, som ligger her, 1789, og så er det 5 og 44. Noen plasser står det Kari Gjeldå, noen som er død. Skal vi se. Andre ganger så kan det være ting som blir opphevet på et årstid.
et tidspunkt her da. 11, 12 og 12, så er det 142, 161 og så videre. Jo nærmere vi kommer vår egen tid, jo lettere blir det å lese. Her ser vi at noe som er tinglest i 1863, 15. oktober, og da ser vi at noen som dør her da. Da gjerne sånn at noen har et arveoppgjør da. Går vi til neste side, for det var to sider, så blir det enda litt enklere å lese for noen. Kanskje må du ha hjelp av, for eksempel besteforeldre, eller noen ganger foreldre også, til å se hva dette er. Her skal vi ta ut et eksempel her. Vi ser det står 24, 352, dette betyr 24 det også, 372. Og vi ser 1902, ekspropriasjonstakst. Obligasjon, det betyr gjerne lån. Lars Olsen har tatt opp lån her i sparebanken. Og her er det på en måte et hus, huset, som man pantsetter blant annet da, for å få lån da. Så det er sikkerheten til banken da. Og hvor kan vi finne den? 24352 i 1903. Jo, da skal vi åpne fanen til digitalarkivet, eiendom, og nå skal vi lete i pantebøker. Der er den. Vi kan ikke søke, ser vi, men vi kan bla. Og da må vi vite fylket. Det gjør det litt enklere. Møre og Romsdal, kommune, var Borgund i dette tilfellet, ikke Ålesund. Det ble Ålesund 1968. Og så må vi finne år. Og da må vi tilbake. Det er derfor lurt å ha to faner. 1909, 26, det er boka. 1909, og hvis vi tar litt før, 1908 til 1910, så er vi litt sikrere på at vi finner frem det. Så skal vi se. Hva bok var det? Jo, det var bok 26, nummer 220. Her er det også en annen bok som ligger under her, som har et annet tall. Det har med utskiftning å gjøre, og det var en utskiftning i 1904. Så hvis vi vil lete litt mer på hvordan ting ble delt opp og sånt, så kan vi det også. Vi ser at vi må inn på første side, vi har ikke så mange valg her. Og da kan det ta litt tid hvis vi skal hoppe og lete oss gjennom alt sammen. Men legg opp merke til at oppe her så er det et nummer. 1. Og da kan vi bla oss bortover her. Hvis du ser her nå, så ser du at side 55 av 456, og vi skal ut til 220 var vel. Det er ikke alltid disse tallene stemmer helt oppe her. Da må vi også følge med ned på boka. Der står nummeret der også. Og 220, skal vi se, var det vel. Og så er vi litt usikre, kanskje husker vi riktig, da har vi den tabben som går opp igjen. Jo, det var 220, går vi tilbake, og da må vi litt ned, for nå er vi på 29. Og i en veldig stor bok, så må vi av og til bla med disse piltastene frem og tilbake også, på siste for å treffe helt da. Sånn. Og så må vi vite hva det er for noe. Skylddeling var der, og... Er det noen navn? Vestrem står her faktisk. Skyld 1909. Og det var avholdt 12. juli. Og så 9. august som er registreringsdatoen. Og vi ser her oppe at ja, vi er på 9. august. Hvis det står et navn vi klarer å tyde om, så hjelper det oss litt. Men vi skal prøve oss ned. Jørgen, nei. Og så er det slik at vi kan finne flere sånne avskrifter på det samme nummeret, selv om vi går til andre sider. Så det fortsetter på en måte helt til vi kommer til et nytt nummer. Standard var det ikke. Der har vi faktisk. Ole Knudsen Emblem, og jeg vet at bygget heter Emblem, Hans Larsen Østrem, og da må vi se.
finner vi en Hans Larsen Østrem. Det gjør vi ikke, men hvis jeg bruker nummer 65, finner vi to. Og Vestrem, så da må vi rett og slett bare lete litt etter opplysninger. Så da ser vi her faktisk to slike her. Den ene er til Sparbanken, 600 kroner. Og denne ser vi 17. juli. Og her oppe så var det, skal vi se, 65 for Torden stemme. Og der, ja, kanskje er det 17. juli faktisk. Det er av og til litt vanskelig å vite helt sikkert. I alle fall så har vi funnet fram her. Og Østrem, ja, bruk nummer to, ja. Og hva er dette her for noe? Da står det utskiftning av bygselseddel, og så er det panteobligasjon. Bygselseddel betyr at Hans Larsen Østrem her, han leier en plass. Han eier den ikke, og her har han fått da leiekontrakter, som man kaller for bygselseddel. Og hvem har fått det med, det vi også kunne se her, det er Lars Olsen Østrem, min oldefar. Nede her er det en panteobligasjon, det vil si at han låner penger i banken, gjerne til å gjøre kjøp eller til å bygge seg hus da. Så her kan vi faktisk lese litt, og da trenger vi litt tid. Legg da merke til at her er en link oppe her, vi kan linke det, eller vi kan ta kopi og lage oss en mapp med disse oversiktene her. Så kan vi gå tilbake, og så kan vi faktisk lete videre på neste. Forskjellige nummer, se her, 24 for eksempel, og så legg merke til romertall. Romertall V står for 5, og det var den andre vi fant. Så her står det veldig, veldig kort hva vi skal lete etter, 267. Så går vi hit, og går tilbake igjen. Nå må jeg gjøre det noen ganger for å komme helt tilbake igjen. Jeg kan også søke en ny mappe eller faen hvis jeg vil. Når jeg først leter, så kan vi lurt å ta kopi da, ta skjermbildet. Her. Her var den 5. Det står ikke romertall her, men det er 5. Og hvis vi har 2, 6, 7, så kan vi gjøre det samme. En gang til. 4. Nei, vi skal til 2, 6, 7. 95, 165, 241, 267, hva er det vi ser? Ikke alltid vi tar helt på, men der tror jeg vi hadde det. Og hva står her mer? Jo, utskiftning 28. april 1906 og 15. april 1907. Ja vel, 15. april 1907, der er vi jo. Og så ser vi at her er 264, mens vi skulle til 267, skulle vi kjøre. Ja, da er det nok en side foran som ikke nummererte, mens den oppe her kun leter etter den nummererte. Så da må vi passe på. Her må vi passe på 265, nei, 266, 267. Ok. Her er mye testskrevet her. Og her er det fellesskap. Ja, her kan vi finne ganske mange opplysninger faktisk. Men det er ikke sikkert at disse her er så veldig nyttige for akkurat dere. Og grunnen til det, at dette her er på en måte noen som har gått og markert hvor alle grenser er på et gårdsbruk. Det er en X-merket stein på side det og det og sånn. Og også her kan vi oppleve at vi kanskje må hoppe bakover litt for å finne riktige steder. Og noen gang kan det være 8 og 9 sider, så det er ikke alt som på en måte gir oss så veldig mye. Teiger, tvangsflytning og sånne ting kan jo være interessant hvis det er noen som måtte flytte derifra eller flytte huset sin og ikke var enig, så kan det faktisk dykke opp i disse her protokollene her da. Så andre ganger så har det ikke så veldig stor betydning akkurat hvor oppdelt det ble. Da er det lettere å lete i bygdebok og sånt. Og i ditt tilfell her,
Så skal vi ta det siste, og det er Nasjonalbiblioteket, nb.no. Og skal vi se. Så ser min litt liten ut der. Sånn. Oi, oi. Her har det endret, vet du. Skal jeg ta og søke? Borgund. Bygdebok. Nå vet jeg tilfeldigvis at det finnes en bygdebok der. Og, oi, skal jeg se. Der har vi noe, vet du. Borgund. En del av dette her ligger nemlig åpent for oss. Borgund og Giske, så jeg håper litt for langt. Skal jeg gå tilbake igjen her. Prøve en gang til. Sånn er det av til når man drar ut. Skal jeg se. Borgund. Bygdebok. Da får jeg egentlig to plasser i Norges land. Men jeg vet omtrent hvordan det ser ut etter hvert. Og her tenker jeg. Der. Skal jeg kunne gå inn på en bok. Og legg merke til at en del av dette her er faktisk åpent for oss. Her får jeg alle treffer som er på Borgund, og dit skal vi ikke. Men jeg skal til Østrem, finner dere her da. Ja, ni treffer Østrem, og her finner vi en del navn. Kanskje er det da tilfeldigvis, her har vi en Hans som vi så i stad, trykker på han. Så kan vi da faktisk gå inn og lese alt som står her i bøkene om han da. Så selv om dere sitter hjemme nå og ikke har kanskje tilgang til en bygdebok, så kan dere ende opp med å finne deg åpent tilgjengelig for dere i Nasjonalbiblioteket. Hvis vi nå tar for eksempel Aukra, kanskje, nei, nå søkte vi feil her. Skal vi gå litt tilbake igjen. Det er tydeligvis endret litt på opplegget, så sier jeg å se litt annerledes ut her for meg. Skal vi se, der. Aukra. Aukra gjennom tidene, tror jeg han heter i bok. Skal vi se. Jo da, så finnes her faktisk Ørsko gjennom tidene i hvert fall. Eller søke Aukra bygdebok. Kanskje ta en Bolsøy, skal jeg se, det var en bygdebok, der, så er de fleste tilgjengelige her, altså. Og det er åpent, det vil si at det er ikke sånn øye med strek over. Dere kan også få hjelp av meg til å åpne opp hvis dere trenger det. Så har de fleste ligget her. Men hvis vi nå søker Emblems bygda og bygdebok. Der. Det er på en måte det stedet som jeg har letet litt nå sammen med dere her. Så kommer vi til den boka her som jeg har vært med å skrive. Og gitt ut, så ser vi at denne her er begrenset tilgang. Og grunnen til det er at den kom ut i 2019, så det aller nyeste kan det være behov for å da få tilgang til Nasjonalbiblioteket å åpne opp, og da kan dere faktisk lese den nyeste bøken også da. Ja, det var litt av tips i dag.